Hey boys! Hallo folkens, og velkommen til en ny video. I dag har jeg med meg min kjære Helene her. Helene, kan ikke du fortelle hva jeg har sagt ja til i dag? Vi skal gjøre Robin om til en jente. Neida, vi skal ikke gjøre han en jente, vi skal sminke han. Klar for klubb, klar for fest. Hvorfor sier jeg ja til disse tingene? Ok, så planen er at Helene skal sminke meg. Jeg skal ikke kunne se fjeset mitt før hun er ferdig å sminke meg. Og så får dere reaksjonen min på kamera når jeg ser meg selv med sminke for første gang. Ja! Jeg gleder meg, jeg gruer meg allerede. Skal vi bare sette i gang? Jeg tror det blir veldig fin da. Skal vi bare sette i gang? Yes. Professional makeup artist. If you need anything, talk to her. Instagram, pop. Yes, Venice. Ja. Ok, ser det greit ut? Ja, men du ser veldig lei deg ut. Look at my hair. Skal jeg bare begynne? Yes, let's go. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Jeg føler jeg kommer til å se skikkelig stygg ut med skinke. Skinke? Jeg føler jeg kommer til å se skikkelig stygg ut med skinke. Jeg sa feil, ok? Slapp av! Ja, jeg kommer til å se skikkelig stygg ut med skinke. Inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Jeg vet ikke helt hvordan jeg ser ut selv enda, men nå... Lukk øynene. Eyes
Lips. It's time for the big reveal. Jeg lukker øynene, ok? Og så kommer du med spørsmål. 1, 2, 3. Hva var det? A few moments later. 2,000 years later. 1 eternity later. Det verste var at jeg hadde den mest jentete skriken noensinne. What? Oh my god! Hvordan ser du ut på kamera? Wow! Ser du en highlighter? Highlighter i kroppen? Det var bra jobb, ikke sant? Ja. Jeg synes det, men jeg vet ikke hva som er bra, men det ser jo bra ut. Ikke på meg, men... Ok, it's time to show daddy and my brothers. Nei, men jeg skal gå og vise. Jeg skal gå opp til brødrene mine og vise det her, og så skal jeg alene filme. Hey boys! Ja, det er ikke det. Det var ikke denne reaksjonen jeg håper på. Skulle du liksom fortelle deg noe her? Ok, fortell. Nei, det var egentlig ingenting. Heldigvis. Jeg måtte bare ha... Hei. I'm a beauty channel now. James Charles. Coming for you. Oh jeez, oh jeez. Er det nå jeg begynner å streame, eller? Nei. Gå på stream sånn her? Nei. Nei, vet du hva? Det var litt av en video. Jeg skal gå rett i dusjen nå. Skylle det her av. Og så gjør vi aldri det her igjen, ok? Nå er den videoen her på kanalen. Nå har jeg gjort det. No more, ok? Ikke en del 2. Nei, bare... Nei. Du var veldig flink, Helene. Det var du. Det skal du ha. Veldig flink. Men... Jeg håper dere likte denne ukens video. Hvis dere likte videoen... Helene? Mm. Ding, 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 ding. Er det sånn du hadde gjort en outro? Du må legge litt entusiasme i det. Bare se nå, ok? Nå får du tips av en profesjonell. Du er profesjonell på dette, jeg er profesjonell på... Hvis dere likte videoen, husk å leave en like på videoen, del med venner deres, abonner, og ding dong i bjella! Woo!